Velkommen til ukas mellomrom. Et velfylt mellomrom i uka her. Svein Målen, du har ikke flyttet i biler, eller er du på ferie? Jeg ikke på ferie, men jeg på litt sånn rundreise, så da sitter jeg i bilen akkurat nå. Theodor Haltvik, sitter ikke i biler, sitter på Rødfoss. Yes. Velkommen til mellomrommet. Det er mellomrommet, ja, noe du trives i, ikke det, Theodor? Jo, jeg liker best å være i mellomrommet, ja. Så jeg kan si meg enig. Mellomrommet har jo nå blitt noe du også er god i nå, Ulrik. Litt av et panel vi har med oss i uka. Vi skal starte med... Ja, skal du si noe, Ulrik? Nei, du legger, så bare fortsett du. Svein, på ja. Farten, vi vet du på Østlandet. Hvordan er status for Svein Målen etter noen uker etter å avslutte i Ranheim? Nei, status er at jeg har hatt en bra periode med ikke noe fotball. Det er ganske mange år siden. Og har vært litt deilig også. Og så har jeg brukt en god del tid på å planlegge litt veien videre, og så er jeg på en liten rundreise nå som er litt sånn kombinert, egentlig litt inspirasjon, litt ferie og litt besøk, litt fotballfolk her og der. Høres veldig bra ut. Ettersom du sier veien videre, så høres det ut som vi snart får se tilbake i fotballen i en eller annen form? Ja, det gjenstår å skje, da. Ikke bare opp til meg. Jeg må selvsagt finne en jobb, og så må jo noen finne interessant å bruke meg, og så må ting matche litt, og så vet vi jo at fotballen er jo sånn at ting kan ta litt tid, og det er mange veier også, så jeg er ganske tålmodig, og det, men det er ikke noe sånn at det kommer noen nyheter snart, det tror jeg, men vi får se, det kan forandre seg fort i fotball. Theo, vært en pause i Obos-ligaen nå, hva har du gjort i ferien? Nei, det har gått rolig for seg egentlig. Vært en tur hjem i Trondheim og heppa litt på banen med gutta og vært med familie og venner egentlig, så veldig... Veldig godt og rolig. Før vi starter litt på det vi skal gjennom i dag, Theo, hva i Rosenborg gikk derifra til Rødfoss, var også aktuell for Ranheim og andre klubber. Hvordan har overgangen fra det å være ung junior i Rosenborg til det å spille på et ganske voksent Rødfoss-lag vært? Det har vært en stor forskjell på det jeg har vært vant med. Det er jo helt nytt i A-lagsfotball, hvis jeg kaller det. Nå er det jo en konkurransegruppe. Jeg har vært litt mer vant med utviklingsgruppe og den kulturen der. Da. Så det har vært veldig lærerikt, og så har jeg aldri vært i nærheten av det lignende som Obos-ligaen har vært. Det har vært... Veldig lærerikt da. Det er jo en skikkelig sånn NKK-liga, så jeg har fått masse læring allerede i det første halvåret her. Hvordan det å reise fra Trondheim og venner og familie og klare seg selv, hvordan bor du og hvordan er livet i Rødfoss? Jeg kan jo starte med at jeg følte det var veldig riktig og også viktig å komme seg bort fra Trondheim og stå på egne bein. Og så livet i Rødfoss er jo stort sett kun fotball, og det er faktisk ikke så veldig mye annet å gjøre, så det er jeg jo også glad for. Jeg ville jo kun fokusere på fotball også. Men nå har det blitt veldig deilig å bo for seg selv, da, å komme ut av hjemme fra mor og far, så jeg klager ikke, nei. Så jeg har det bra.
Det har jo også gått veldig bra med deg I Raufoss. Vi skal komme litt tilbake til når vi kommer inn på Obos-ligaen. Raufoss, Ulrik, der har du raidet opphøresiden mange ganger. Ja, vi hadde Raufoss, vel kanskje laget jeg tror jeg spilt mest mot, med, I hvert fall I tellende kamper med Elverum, og har jo blitt spilt av banen inn I en hallen der, for Raufoss tror jeg kunne ha slått Real Madrid I Storhallen I januar-februar, da de enormt gode, så Raufoss har jeg mine minutter mot, og så det som jeg sier til en, som vi sa før sending, at Raufoss og Hødd, du har ikke noe annet valg enn å bli god hvis du drar til sånne plasser, for det ikke noe annet å finne på enn fotball, så jeg tror det et lurt valg. Herlig. Vi skal starte på toppen av hierarkiet, skal jeg si, I Trønders fotball. Vi skal kjappe litt innom Rosenborg, flaggskipet I Trønders fotball, møtt. Jeg har lyst til å kaste ut en påstand, ja, for at jeg ser og leser litt at nå jeg virkelig på gang, og bøtta I mål, og Islamovic har funnet formen, og så kjekker jeg litt på lagene de har møtt da, I de siste kampene I Hafnarfjordur, og Melhus, og Orkla. Hvor ser vi Rosenborg her nå I forhold til å være med og kjempe om medalje, og så I muligheten for å ta seg videre I Europa, skal jo opp mot Renn. Du starter, Ulrik. Ja, det jo, jeg sjekket det her, for nå har det jo blitt, de legde jo frem og selgde inn, som at nå har det løsnet for Emil Seider, nå kommer det tellende, og så det jo, ja visst, at han har produsert poeng siste kampene, men det jo mot Orkla og Melhus, så liksom viktig å ha med det jo I beregninga, og så de har I hvert fall klart å skape litt, jeg synes jo folk mer positivt innstilt, og at kanskje det noen sånne opplevelser de trenger for å få litt trua og få litt den energien inn I laget, så jeg tror ikke de klarer mot renn, men jeg tror det absolutt det gode muligheter for medalje utover, og jeg synes de har med han Noah Holm og han Skarsheim tilbake, det synes jeg gode signeringer, og litt sånn annet enn det vi satt og snakket om I april-mai her, hvor det var nesten pensjonistalder på det som var tenkt inn, så jeg har litt mer trua, jeg blir litt bitt av den... Det at de har løsnet litt for dem mot dårlig motstand, jeg må innrømme det. Svein, du kjenner jo Rosenborg veldig godt etter å ha vært mange år I Ranheim, men du var jo også mange år I Rosenborg. Og se deg litt utdannet ifra. Hvordan ser du Rosenborg nå 2021, når vi sier august? Nei, jeg må jo si at jeg synes jo at vårsesongen har jo vært litt variabel, selvsagt. Og kanskje kan han ikke, sånn faglig sett, forvente noe mye mer heller. Det veldig mye utskiftinger, det veldig mye nytt. Og ting skal ta litt tid for det setter seg hvis du skal liksom være helt oppi der. Sånn det bare I fotball, og det tror jeg man må innse. Og så det sånn som det kanskje jeg bruker å være litt på sommeren, at... Man skal spille kvalikkampene til Europa mot relativt svak motstand, og så går det ganske bra, og så blir det litt sånn opphauset. Jeg leser media da, blir litt opphauset, og kanskje litt sånn lite kritisk til hvem man spiller mot, sånn som du var litt inne på I sted og antyda. Så det jo et bakteppe her, men samtidig så drar man med seg selvtilliten, ikke sant? Det ganske... sånn overbevisende seier, skåres mye mål, det ikke noe selvfølgelig de tingene heller, det vet vi jo, ikke sant, at det kan være vanskelig å vinne overbevisende, selv om man på papiret skal være mye bedre. Og det har jo Rosenborg klart I flere kamper, og det tror jeg gir litt selvtillit, og det tror jeg gir en boost inn imot det, og I hvert fall tenk mer positivt inn mot høstsesongen da. Så hvis Rosenborg får en god start nå når kampene begynner på igjen, eller seriekampene begynner igjen nå, så kan jo det har vært med på å gi et bra utgangspunkt for høsten, så får vi se. Men jeg tror nok at Rosenborg skal mer nok med å kjempe om en medaljeplassering, for Molde virker veldig solid, og Bodø/Glimt... vet vi ikke sant, og så kan jo komme en annen en som plutselig viser seg å være veldig stabil utover høsten nå, av de dagene som ligger rett bak der.
Theo, du har jo selv vært i Rosenborg. Hvordan var det som ung gutt I Rosenborg? Alle de fra Trondheim ønsker jo å spille på Rosenborg. Når man tvunget da til å gå ut for å få utvikling, for kanskje å komme tilbake. Hvordan tankesettet da når du I din situasjon? Som trønder så jo alltid en drøm å spille for Rosenborg. Tidspunktet var jo ikke her nå, men det aldri noe som tanker om... ja, man har drømmer selvfølgelig, men jeg sitter jo og følger med hver eneste Rosenborg-kamp og like engasjert og følger med like mye som jeg gjorde da. Så ja, ja, egentlig bare det. Men er det tøft å ta det valget at man skjønner at man kanskje må ta et steg ut og utvikle seg før man reelt inn I kampen for å være med og spille? Jo, man blir jo litt sånn at man, når man først der, så jo hovedmålet og fokuset og ja, trene med A-laget og drømmen og målet og spille seg til en plass der. Og så når man først kjenner at det er ganske langt unna, eller du får den følelsen, så vet jeg for at flere har tatt det tungt, eller at man føler at det blir litt tungt. Men jeg vil heller ha snudd om til at man skal bare fortsette å kjempe videre. Men det har ikke alltid vært like lett selv heller, så man har litt sånn opptur og nedtur I å være en akademispiller også. Så sånn det. Du har jo vært I 19 selv, Ulrik. Hvordan kan man bli flinkere til å ta vare på de spillere som kanskje ikke når gjennom Nåløy I Rosenborg? Det jo, vi har jo ganske mange eksempler på spillere som tar andre veier og kommer tilbake og får veldig gode fotballkarriere. Og liksom få dem til å forstå at det ikke over for om du ikke blir tatt opp I avslag når du 18 år. Det så vanskelig, for det så mange som... Altså at du går via OBOS og kanskje flere som trenger flere år I andre divisjon. Altså det jo veldig få som blir god nok for Rosenborg, så det sånn, det ikke noe... Jeg har ikke noe godt svar på hvordan du kan ta vare, men det de gjort til en Skarsheim med for eksempel tilbakekjøpsklausula, altså at du har en viss sånn, kallet shotgun da, på dem du har litt trua på, og så det jo bare forståelse for at det jo ikke alle som skal hentes tilbake, men at det I hvert fall... Det de gjorde til en Skarsheim var lurt, for det kunne ha blitt drift om han utover, men vanskelig. Men at noen får det til selvfølgelig artig, og så må man bare akseptere at alle trønderne får ikke plass på Rosenborg hvis man skal ha ambisjoner om ut I Europa og det der, men en balansegang. Men jeg må bare bryte inn, for det der en hjertesak for meg har vært hele tiden, dere der. Hvordan kan vi få flere... av de unge spillerne, unge talentene som I Trønders fotball, opp gjennom Nåløya, og kanskje inn opp på Lerkendal-gresset, da, som I hvert fall det nest ypperste du kan oppnå som fotballspiller, hvor kanskje utenlandsproff enda jævla, sant? Så det jo en slags målsetning å få flest mulig unge spillere til å bli Rosenborg-spillere til slutt, som skal være nummer 1-klubben I Trønders fotball, og det klart at den tålmodigheten som man må ha, fordi at det ytterst få som har klart de siste 30-40 årene å komme gjennom det nordlige og være Rosenborg juniorspiller og bli A-spiller direkte for Rosenborg. Det så utrolig få, og det utrolig mange som har trodd at det skal være klar. Og veldig, veldig mange av dem som har trodd at det skal være klar, de har ramlet ut om kajkanten, når de oppdaget at det her ikke mulig. Da har vi mistet veldig mange på veien. I stedet for, sånn som jeg synes kanskje trender litt tydeligere på nå da, og hvor jeg egentlig har vært en del år, at man ser at her det muligheter selvsagt å ende opp som eliteseriespiller, for eksempel I en annen klubb. Men også det greia at du kan gå en annen vei, altså. Og den veien må ofte... være innom et nivå som ganske mye lavere enn Rosenborg, I hvert fall sånn hva skal jeg kalle det, sånn popularitetsmessig for og da det jo litt artig, men Theo det var ikke sant som en ung utfordrer og som du var jo på trening
oss en del og til oss, jeg kjenner jo til deg litt, og som velger da kanskje noe som smart, og nemlig gå til en Obos-liga-klubb som har vist at de slipper til spillere nå, og som ikke har all verdens forventninger på seg, så det ikke sånn at de må rykke opp, sånn opp i toppen der, og det har vist seg å være en veldig fin arena for mange spillere, både i fjor og den sesongen her. Og så har vi en Philip som var ett år før deg, ikke sant, som da tok det året i Rødfoss, gjorde det bra der, inn i Ranheim nå som skal sånn, klubbmessig være et lite knepp opp, og kanskje har muligheten videre. Og så en Olaus da, som gikk egentlig en kjempevei, ikke sant, og trent litt med A-laget til Rosenborg, hadde den samme forventningen, gikk til, på utlån da, sånn formelt sett til Ranheim og spilt for Ranheim litt i Eliteserien. Og gikk videre da til et lite knepp opp til Kristiansund og spilt, utviklet seg videre den veien og faktisk til slutt nå blitt Rosenborg A-lagsspiller. Og det en sånn vei som jeg håper enda flere tar i tida fremover. Og det et ansvar klubbene har, og for å forstå det her, og ha den tålmodigheten, og ikke bare det å være smart nok til å lage en sånn klausul, som du nevnte, Ulrik, men også sette det enda litt mer i system, prøv den veien for enda flere, men da må også foreldrene og agentene og spillerne selv være med i større grad enn man kanskje har vært på at det kan være en vei å gå. Så det tror jeg kan gjøre at det blir flere trønderske spillere som tar veien. Ja, og så er det jo kjempeinteressant å se nå, synes jeg, at vi har hatt Bent Sørmo, som på en måte gikk ut av Rosenborg, og som nå har gått til Belgia i sommer, og du hadde Asla Kvitri, som på en måte var Rosenborg junior, valgte å gå til Ranheim, så til Djurgården nå i AZ Alkmaar. Så det er nok eksempler på spillere som velger en annen vei, men som får noe ut av fotballen uansett. Det passer godt at vi da er inn på Obos-ligaen. Jeg vil jo starte med deg, Theo. 7 målgivende på så langt i sesongen. Fått en fantastisk start på Obos-ligaen. Hvordan blir forventningen stiger litt? Du får mer oppmerksomhet. Hvordan tror du høsten for deg og Rødfoss blir i Obos-ligaen? Jeg håper og tror den blir knall. Da. Jeg har alltid hørt at Rødfoss er et høstlag, da. Så det forventer jeg bare å vise frem at vi kan skje. Da. Som jeg sa, det har jo vært vanvittig mye læring i det første halvåret. Så jeg begynner jo andre halvåret med en følelse av at jeg vet mye mer. Da. Og det kommer til å slå igjen litt mer positivt. Så det gjenstår å se, så håper jeg nå det blir en knall høstsesong, både personlig og for laget, så det gleder jeg meg veldig til. Trøndelagene, Ulrik, Ranheim kom seg litt utover sommeren, helt naturlig etter en, i hvert fall poengmessig da, mens Blink ligger nede her innom, men har nå plukket poeng. Hva tenker du nå når vi starter igjen i neste uke med Obos-ligaen? Hva tror du om høsten for Trøndelagene? Jeg håper at Ranheim nærmer seg toppen, at vi får se dem i hvert fall i nærheten av en kvalik, for det har de jo absolutt ferdigheter og historie og kultur til å være oppe der. Og så håper jeg Blink klarer plassen. Det tror jeg må være, eller det er vel det som er deres hovedmålsetning også. Så er de mistet keeperen, han Emil Ødegård, som har vært på lån, så de må jo ut og hente inn litt der, så det er jo litt sånne spørsmålstegn, men at Ranheim fortsetter å vise stigning, og at Blink holder hodet over vannet, det er en sånn, da skal vi med trøndersk fotballhjerte være fornøyd i høst. Det er vel få veldig sikker på at ingen i panelet her som kjenner Ranheim bedre enn du gjør, Sven. Hvilke forventninger har du sett utdannet fra nå på Ranheim utover høsten? Forventningene, de er jo styrt litt av kvaliteten i klubben, i spillegruppa, ressursene man har. Og det er klart, det var jo forventet av oss, sier jeg da. Og kjempe i toppen, og noen mente at toppen skulle være nummer 1 eller 2 også.
før den sesongen her. Som kanskje et naturlig steg opp fra I fjor også, da, hvor man har forsterket seg før sesongen. Og så har jo den sesonginnledningen gjort at det selvsagt blir tøffere nå å klare det. Det kan jo være en fordel også, at man liksom fikk den slaget I trynet i starten, og så kommer man litt mer bakifra nå utover høsten her. Men det klart, jeg tror at de første kampene her kommer til å være litt sånn avgjørende for hvor stor kraft det blir I Ranheim-toget gjennom høsten, for nå det jo tre veldig tøffe kamper på 10 dager nå, med det vel Ålesund, Hamkam og Sogndal, tror jeg. De tre første kampene, og det jo, og både Ålesund og Sogndal borte, så de vil jo være veldig sånn sett en trend, tror jeg, og legge litt premissene for hvor bra det kan bli I høst, for med tre gode kamper, eller tre gode resultat der, da ser man jo virkelig muligheten, tenker jeg. Men samtidig så tror jeg usikkerheten kan spre seg med, hvis det ikke blir sånn, så det blir spennende å se de første kampene, og håpe virkelig at guttene reiser seg igjen og viser hva som bor I det laget, for når de på det beste så spiller de veldig, veldig god fotball, og da blir det resultatet. Og så det klart, jeg helt enig med Ulrik da, at når det gjelder Blink, så kommer jo dem til å ha mer enn nok med å klare å berge plassen, og det blir helt sikkert drottereis hele veien inn, mest sannsynlig også. Og da blir det spennende å se om de nøkkelspillere til Blink kan være dem som avgjører I deres favor, så de klarer det I år igjen. Da. Så det veldig bra, eller spennende. Og det veldig bra for Trønders fotball at det så mange lag nå I to øverste divisjoner. Og så vil det gjenstår å se da, om det god nok kvalitet I spillergruppene til at det fortsatt kan være sånn. Theo, du omtalte jo som en litt sånn kokosliga, og min påstand jo at det jo egentlig ingen som har stukket av I år. Tidligere så har det vært noen topplag som har skilt seg ut veldig. Hamkam, Fredrikstad overrasket litt, Ålesund, Start, Sogndal, alle de har skutt av gårde. Så det jo nesten enda tøyter enn det har vært tidlig. Hvilke ambisjoner har Raufoss om? Jeg trenger ikke å si hva dere har sagt ut I media, men hva som henger på veggen I garderoben, hva målet deres med, hva dere snakker om selv I garderoben på Raufoss? Du skulle ha et sånt her møte før sesongen om hvor vi ville havne og sånne her ting, men da var det klar beskjed om at jeg tror vi hadde til slutt 13 nye spillere og 12 spillere bort, så vi startet bare med blanke ark om å muligens ta et sånt møte til sommer, men vi har fortsatt ikke gjort det. Men hvis du spør resten av spillergruppa, så var det jo noen her fortsatt som var I fjor, og fikk oppleve det å være med i kvalik, altså å kapre seg en plass opp I topp 6. Og det vil jo egentlig spillergruppa, det vil jo spillergruppa fortsatt. Og jeg som ny vil jo oppe her så godt som mulig, så vi får jo bare fighte egentlig, og så får det bli så godt som mulig. Det jo det du sier, det jo nå tror jeg vi ligger et par poeng fra topp 6, og snakk om et par poeng til å ligge under streken, godt under streken også, så det er jo helt forferdelig egentlig som spiller og holder på med det her, men så vi får se. Det blir veldig bra, egentlig. Så, ja. Må beklage at jeg kjekket litt på telefonen, men mens vi prater, vet du, så pågår det jo NM G19 junior-kamp mellom Strindheim og Rosenborg, og der har Strindheim utlignet til 3-3 da, I det 7-80. Minutten også. Må følge med litt der, og det jo litt spennende å se det. Vi skal se litt på, det har jo også vært pause for 2. divisjon, vi skal ikke bruke så mye tid der. Levanger vel det eneste laget som på en måte på sikker grunn. Rosenborg ligger veldig risky til. Theo, som ung juniorspiller, og når man stiller så ungt lag, hvor tøft det å spille I 2. divisjon?
Jeg har jo opplevd det der i fjor, da. Så kan jo det er veldig enkelt å si at det er veldig vanskelig. Jeg skal ikke si noe annet, for det er en del, det blir en gruppe der også som er helt ny, kaller voksenfotball. Da. Hvis du, det er et ganske stort steg fra junior, tredje divisjon opp til andre divisjon. Det føler jeg for deg, og du møter en helt annen type fotball, da. Så man, ja, i fjor var halv sesong, da. Jeg tror vi brukte en halv sesong ja, på å føle og kjenne og liksom oppleve det med voksenfotball. Men det er alltid sånn, to i lag er jo, det er jo dem som styrer, kan, plutselig kan det komme 10 A-lagsspillere, liksom. Det, men vi får håpe, eller jeg håper jo den berger plassen, men akkurat nå så er det jo tøft, skjer det. Og jeg vet akkurat hvordan det er. Det var fælt, skal jeg si. Det er tungt. Hvilke virkemidler har man som klubb, Svein? Sånn som Rosemoy nå, du har jo vært i Rosemoy selv. Når man sliter med Rosemoy 2, er det bare å sende seniorer og tro at det løser seg? Hvordan kan man håndtere en sånn situasjon hvis man vil unngå det nedrykket? Ja, jeg tror det finnes helt sikkert noen som har mer erfaring enn meg på akkurat det da, men jeg, med to lag sånn, men jeg har, det er klart at det vil utgjøre ganske stor forskjell hvis du får med motiverte spillere fra A-laget til å bli med og forsterke det to laget, men jeg undersøker motiverte da, og det er ikke så mange som skal til heller før at det hjelper ganske mye for de unge spillerne. Så det er jo et helt åpenbart virkemiddel, og så må man jo tro på, eller må jo forvente en form for utvikling også, da, ikke sant? Gjennom en sesong, et ungt juniorlag som får prøve seg i andre divisjon, skal jo ha potensialet til å utvikle seg, ikke sant? Og i mye større grad, og kanskje en del av de voksne spillerne de møter, men utvikling kommer ikke av seg selv, og det er klart at Det skal litt rygg til å tåle en del sånne nesetyver, og det kan gå i motsatt retning også, ikke at du mister litt trua på det. Så det er litt opp til hvor godt man jobber nå, og så er det helt åpenbare å kanskje forsterke med noen motiverte seniorspillere som kan være med å utvikle de unge guttene, og dermed også forsterke laget da. Ulrik, du har jo spilt i Rosemoy 2 selv. Jeg har jo vært med som trener der, og vet jo veldig godt den Sven sier nå. Det var forskjell på å få en Fredrik Midtsjøl eller en Fredrik Vinsnes på toalaget kontra Dario Sahora, for eksempel. Du må treffe også, Ulrik. Det er ikke bare å sette ned en Dario Sahora og en Didier Jakonan og tro at nå blir det toppen. Så enkelt er det ikke. Men det er jo altså litt av problemet har kanskje også vært at den avstanden til Rosenborg har jo vært skrekkelig tynn i vår denne, og den benken de har stilt på A-laget, så de har jo knapt hatt noe å skuffle på med, så det har jo gått utover to-laget, så det ser jo mørkt ut nå med poeng, men et par seire tidlig, så klart de kan hekte seg på, men da må de gjøre noe, for de ligger langt bak nå, og så er det jo artig med Levanger da, som er helt oppi der, og som er 3 poeng bak Skeid, eller hva det er, og kan kanskje få være med i noe tellende av sånne matchballer utover når sesongen skal avgjøres. Det hadde vært veldig artig hvis de holder seg og holder opp dampen utover høsten. Og det som er veldig gledelig da, som jeg må si, spesielt med hjertet i Trønderfotball, så åpnet jo 3. divisjon i helga, deriblandt klubben din, Theo Rindheim, som slo NTNU borte. Jeg vet ikke hvor mye kontakt og hvor mye tett du følger Rindheim, men du har vel noen kompiser som er i klubben ennå? Jeg satt faktisk på direkte sport og så en del av den kampen også. Så jeg fikk med meg et par nydelige skåringer nett her også. Så jeg vil alltid si at jeg vil se Strindheim i toppen, og akkurat nå så tror jeg faktisk det skjer også. Jeg vet av en som gikk dit nylig også, for Rosenborg 2, og så har vi, jeg kjenner jo nesten alle der da, gjør jeg. Så det er utrolig artig at bredden er i gang igjen, og det setter jeg i hvert fall veldig pris på, som har vanvittig mye
i dødtid, så jeg følger bare, jeg følger godt med, så det veldig artig, og så jeg bare kryss fingrene. Jeg gleder meg i hvert fall til å følge med. Ulrik, fikk du med noe av resultatene i første runden i tredje divisjon? Ja da, jeg også. Så direktesport er jo Guds gave egentlig til oss som er glad i fotball. Så jeg så både FUV og Elverum i en annen avdeling, satt i hundrefotsen og så det en live på telefonen. Og så fulgte jeg med AFK 2 tidligere, og jeg switchet litt innom forskjellig. Så jeg fikk med meg en del av det, så gleder meg til ny helg. Da det er jo Elverum Raufoss 2, så Theo er jo litt sånn inn i begge leirene der. Det blir artig. Svein, jeg vet ikke hvor mye bryr jeg fotball, men jeg vet jo at en av dine gode kompiser, Frode Strømsvik, er jo coach i Kolstad. Hvor tett følger du trøndersk tredje divisjon? Jeg har jo fulgt breddefotballen, divisjonene rett under Ranheim, ganske mye gjennom årene. Jeg jobbet i Ranheim litt mindre de siste 2-3 årene. Jeg går litt på prioritering av tid, og at vi også hadde andre til å gjøre den jobben. Da. Så er jo sånn, og jeg kommer helt sikkert til å følge med en del i høst, og har jo begynt. Altså, jeg har skjedd litt kamper, så jo Kolstad Levanger i køppen, blant annet dere hoppet jo kjapt over Levanger da, som jeg synes vi skal artig å se at Levanger nå begynner å få det til litt igjen, et ganske godt lag, og spille litt annerledes enn alle andre trøndelagene nå, litt annen både formasjon og spillestil, og spennende unge trenere som tidligere har preget trøndefotballen, som har det laget nå. Nå unge spillere der også. Så er også da Kolstad mot Tynset i serieåpningen her, og har fått et lite bilde av hvordan ståa er sånn sett, men det er jo mange lag vi ikke har sett innan, og det er veldig gledelig i hvert fall at de lagene er i gang, og jeg tror det har knyttet seg veldig stor spenning til seriestarten da, på hvor ligger vi hen, hvordan har det her lange pausen slått ut, og så videre, så det betyr selvsagt mye for de lagene som kom godt i gang, og desto tøffere for dem som kanskje ikke kom like godt i gang. Uansett, utrolig spennende. Før vi går videre fra 3. divisjon, så på lørdagen allerede kan det være en tidlig, om ikke seriefinale, så er det en tidlig toppkamp. Jeg vet at Theo kommer til å si at seriefinalen kommer i siste seriekamp mellom Byåsen og Strindheim, men Kolstad, Byåsen allerede på lørdagen, kan det være med å gi noe pekepinn, tror du, Ulrik? Det gjør det absolutt, for Byåsen har jo egentlig alle forventninger om at skal være oppi der, og så får vi kanskje vi får et bilde på styrkeforholdet, hvor god er Kolstad. Nå fikk de jo, skal ikke si lett motstand, men Tynset, det er jo ikke noen sånn slugger i år i hvert fall. Så det blir spennende å se hvor Kolstad står i forhold til Byåsen. Så det er ikke noe seriefinale, men du har ikke roa til å ha mange feilskjær hvis du skal være oppi der i sesongen her, så det er en viktig kamp for begge lag. Hvordan påvirker det som trener, Svein? Veldig generelt det her da, men det å få en serie som skal avgjøre på 13 kamper, der du skal avgjøre et opprykk, tror du det gjør noe med inngangen, eller kjører man på som vanlig, tror du? Ja, det mentale aspektet i fotball er undervurdert, og det er klart at det at en halv serie bare, eller at det er så få kamper, er jo med å påvirke, eller jo først og fremst handler om det mentale, tenker jeg. For da handler det jo ekstra mye om å komme godt i gang, og du får mye mer utbytte av å få en god start, og komme fortest mulig inn i sporet. Sånn er det i fotball, og så utover det så tror jeg det er ganske likt, at du må forberede deg så godt du kan. Og de lagene som er godt trent, de tror jeg i større grad kanskje kan komme godt unna en sånn sesong sånn det her, fordi at du rekker liksom ikke å ta igjen det, sånn som du kan gjøre når en sesong går over nesten et helt år. Og så tror jeg at det vil selvsagt være litt tilfelle også, for at noen lag, og jeg bekrefter jo det, du sier det ikke, så Tynset-laget er ganske ungt, med sånn løpskraft og litt avhengig av
en del nøkkelspillere der, vil jo være mer sånn, kanskje litt avhengig av å finne spillestilen sin, at den sitter og så videre. Så har du en del andre lag som baserer seg kanskje litt mer på energi og trykk og det fysiske, og da de vil jo ofte komme veldig godt i gang i sesongene, og hvis de klarer å holde koken ut da, i 13 kamper, så vil jo de sannsynligvis gjøre det veldig bra. Vi har jo en tabellkonkurranse gående på 3. divisjon, dere skal slappe å tippe tabellen, men jeg vil gjerne driste dere til å tippe hvem som rykker opp fra den avdelingen Theo skal få start. Jeg lagt på å tippe med hjertet også, Theo. Ja, det blir Strindheim. Så tar jeg med Byåsen. Nei, Strindheim var Jeg sier Byåsen rykker opp, og så ville jeg var kanskje litt sånn bråkjekk med at jeg ikke hadde trua på Strindheim. Jeg vil litt mer research denne gangen, så jeg vil moderere meg litt med at jeg er ikke sikker på om Tiller er så mye bedre enn Strindheim. Så Byåsen, og så Strindheim et lite knepp bak. Sven har sikkert ikke den bredeste grunnlaget, men tåler å hive til tips. Ja, riktig. Jeg kjenner ikke lagene så veldig godt, men jeg tror kanskje det skjer litt sånn på alder og erfaring, så er jo Kolstad et lag som har ganske mye spillere som har vært med en del. De er ganske høy gjennomsnittsalder, og det kan jo komme et stykke med, selvsagt. Strindheim også, og så blir jeg close, tror jeg. Jeg tror ikke jeg tidligere for ung i år, tror jeg. Men det gjenstår å skje, og så er det de lagene som klarer å kombinere de eldste erfarne spillerne og klarer å ha sulten hele veien ut med å få utviklet de unge spillerne, som også skjer i mange av de klubbene her, og det er jo kanskje det som er veldig bra med 3. divisjon. Det er en veldig viktig utviklingsarena, sånn som det skjer ut akkurat nå, for de spillerne bak de aller beste, unge, så er det en del som slepte i 3. divisjon, og det er høstet stor erfaring med seniorfotball der. Så det blir spennende å se om det kommer frem noen den veien nå. Kjempeviktig arena. Vi skal da over til et innslag som heter Supermann. Jeg er sikkert en CEO. Jeg snakket litt med en Svein om hva det er. Det er jo en som har utmerket seg, eller som har gjort noe som fortjener da titelen Ukas Supermann. Ulrik bruker å være råsterk på det her. Jeg har jo grublet på hundefoten, tenker jeg, over hvem du føler skal være den personen i uka her, så jeg gir ordet til deg først. Den her kom jeg på ganske fersk, for jeg scrollet på, satt på Facebook litt tidligere i dag, og da kom en, jeg har nevnt tidligere, Frode Strømsvik, kom opp i feeden min med et litt sånt artig klipp fra et returløp av Tynset-spillerne i den kampen, og Frode Strømsvik fikk en fin start på sesongen med 5-1 mot Tynset, så jeg nominerer han, en fargeklatt ambassadør for Trønders fotball som vi trenger nå som 3. divisjon er i gang. Så det er mitt kvasse bidrag denne gangen. Det ser ikke ut som forloveren til en Frode Strømsvik er helt enig i, for han slo av lyset i bila i det du sa navnet til. Men Frode Strømsvik, ja, slegga Strømsvik som imponert voldsomt i trenerbladet morges før sesongen. Svein, vi snakket også litt sammen, og du også tenner litt mot Kolstad. Ja, hvis jeg skal si noe, så henger litt sammen med at vi har snakket om unge spillere og utviklingsarena og så videre, så de har jo unge her Selnes da, i Kolstad, som kanskje så jo dem mot Levanger, som er et voksent fysisk lag, og da kommer han kanskje ikke like mye til sin rett, men når han får litt flata og spiller litt mer fotball langs bakken, så ser vi en veldig spennende midtbanespiller i, er det vel Sander heter det, tror jeg. Jonas. Beklager, Jonas heter han til fornavnet, vet du. Ja. Selnes, andre års junior, tror jeg. Så får jeg sette en knapp på han da, med de referansene jeg har i uka som gikk, og han servert noe
Så vidt jeg husker, i hvert fall en assist i den kampen som var fenomenal fra innredeposisjonen. Så for å gi en til og mest mulig tid nå, så har jeg lyst til å kaste ut Asla Kvitter i A, som har gått via Rosenborg 2, som har gått til Ranheim, og som har gått til Djurgården og gjort det knallbra. Og nesten kan gå ut når han nå får taler etter Jonas Svensson i Asla Alkmaar, det synes jeg, som mister Trøndefotball, så synes jeg det dritkult, for det liksom det hele Trøndefotballen handler om. Den lokale gutten som på en måte, og så er vi ser jo helst at det skjer i Rosenborg, men vi må sette pris på det også når de viser en annen vei til toppfotballen, så jeg ønsker en Aslak all mulig hell og lykke i Holland, og håper ikke stoppe der. Theo, har du noen kandidat som du føler går utenfor det her, eller er det noen av de tre som er nevnt du henger deg på? Jeg henger meg på en Aslak Vitre da, med en gang. Fordi det er helt vilt. Men jeg har ikke noen egen kandidat, nei. Du sier at du skulle gjøre det enklere for den med å la den vente, men nå tok vi jo alle de gode alternativene, så det ble jo stikk motsatt. Jo, men da har den muligheten å bare ta støtte, bare da gir den jo stemmen til Aslak Vitre. Tre gode, du har ikke noe valg å være med på den Svein som har vært med på litt av reisen til Aslak. Neida, det er riktig det. Det var nok et meget godt forslag og utrolig artig med en Aslak. Og unnen selvsagt det, og igjen et bevis til alle unge trønderske spillere på at det går an å gå en litt annen vei, at det går an å komme litt senere opp og frem enn man kanskje håper på noen gang. Og det er utrolig artig at en sånn offensiv fargeklatt som man er fra Aslak, vet du, han er litt artig, han, for han er meget ydmyk og veldig cocky på samme tid. Og det er en egenskap han er utrolig flink på å balansere. Så da unner vi denne her. Herlig, herlig. Skal bare nevne det at Rosenborg vant til slutt 4-3 da, mot Strindheim i junior-NM. Og så sitter jeg her da. Det så, blir jo så fort mørkt nå i Trondheim når vi er kommet til augusten, så jeg føler at jeg sitter i mørket her. Men jeg har en skål her da, for vi har hatt en konkurranse tidligere, som du vet jo planleggingen min, Ulrik, det kan gå litt over stokk og stein, så det er klart at her er noe som går til klemmeboka. Så alle dem som tippet at Rosenborg og Ranheim gikk videre i cupen, ligger oppi her. Så for å prøve å gjøre det så rettferdig som mulig, så skal jeg plukke en av dem da, som er bakt oppi her, som hadde tippet riktig, og da vinner en Rosenborg-drakt. Og så er det så mørkt her at jeg er jo nesten litt usikker på om jeg ser det. Det er jo på nivå med cup-trekningene til NFF nå. Ja, vi kan ikke. Det er litt samme ula, og det er nesten sånn at jeg må fram med lys på telefon for å finne ut hvem som har vunnet, men der står det Maiken Jakobsen. Så vi gratulerer Maiken Jakobsen som vinner av en signert Rosenborg-drakt. Det var ukas mellomrom. Jeg sier tusen takk til Svein Målen på rundreise på Østlandet for at du stilte opp. Jo, bare hyggelig å være med. Theo Haltvik. Vi håper å se deg tilbake på Lerkendal, enten med at Rødfoss spiller i Eliteserien eller i Rosenborg-drakt helst, og masse lykke til i høstsesongen med Rødfoss. Tusen takk. Artig å være med. Ulrik, hvordan er det karrieren? Skal du avslutte med noen ord om hvordan det er å være juniortrener i Elverum? Ja, vet du, jeg hadde ilddåp treningskamp her, så det var litt av en trenerduell. Det var meg mot Mamen Yang. Han er spillende trener i Kjellmyra, som er et femtedivisjonslag nede her. Så juniorlaget mitt slo en Mamen Yang 6-3. Så det er litt fint. Det er artig. Det er helt vonden av din oppover, da. Ja, Mamen Yang var stopper da, og skulle liksom heppe litt, og så skulle opp på dødballa og kippes på han. Så det var en lei utfordring, det altså, men vi kom oss gjennom. Strålende, det får være en fin avslutning. Takk for nå i ukas mellomrom, Trøndefotball. Vi tar
pulsen på trøndersk fotball.